på en måte folk alltid snakker om how can you get the happiness, men så sa han fyren at du må prøve å finne ut hvordan kan du få freden. Det er kanskje den du egentlig burde jage etter, da, eller finne. At det er folk som kommer mest sannsynlig aldri til å havne i en kirke. Eller bare sånn, og der er en kirke, og jeg skal gå rett inn, og så plutselig blir jeg frelst, liksom. Men det er folk der ute som faktisk, vi må gå ut til å strekke ut en hånd. Og så snakket jeg med at jeg var kristen. Ja, du tror kanskje liksom at de gode kommer til himmelen, og de slemme kommer til helvete, sa han til meg da. Med en gang så sa jeg bare sånn, jeg er slem. Jeg er ikke god nok. Jeg fortjener ikke himmelen. Det gjør ikke du heller, sa jeg. Og så, By the way, yeah. By the way. Ingen fortjener det. Jeg har forstått Jesus kjærlighet. Det her gir mening. Og fra den dagen jeg så alt var liksom, hvordan kan jeg få folk i et rom til å møte Jesus? Så folkens, velkommen til For et liv. Jeg og Luddemann gønner på igjen. Er det lov å kalle deg det? Det er lov å kalle det Luddemann. Så vi har faktisk fått nok en fantastisk gjest, og det er Mathias. Mathias Lao. Yes. Du, velkommen hit. Takk. Tusen takk. Det er kjempegøy at vi har mulighet til å ha deg her, og grunnen for at i hvert fall jeg fant deg, var jo at du er jo misjonær i USA. Ja. Og du har til og med vært, det er også interessant, du er jo oppvokst som misjonærbarn også. Ja. Og det er forskjellige ting som jeg virkelig synes var interessant å kunne gå litt dypt i. Og ja, jeg og Ludvig hadde litt lyst til å ha en episode der vi liksom, ok, misjon. Hva er det? Burde vi gjøre det? Hva er liksom greia med det? Ja, liksom, hva tenker man når man hører ord i misjon bare da? Ja, den liker jeg. For det er noe med liksom, som vi har, liksom, vi er jo Ludvig begynte å se litt på tall og sånn for eksempel. At det er på en måte, det er jo, det var vel, hva tallene var? 2000? Altså i 1990 så var det omtrent 2000 misjonærer fra Norge. Ja. Og i dag så er det rundt 500, faktisk. Wow. Så det har gått ned veldig mye da. Oi. Så 4 ganger færre. Sykt. Og det er på en måte, det er jo interessant, hva er liksom greia med det? Og Ja. Hvorfor har det skjedd, og er det egentlig viktig at vi drar ut da? ja, det er jo det. Men i hvert fall, Mathias, hva er det du har i hvert fall kanskje liksom opplevd som liksom litt historien din? Ja, ja. Det har vært interessant å høre den, og liksom gå litt sånn, ok, hva tenker du om misjon og sånne ting da? Veldig interessant. Jeg er oppvokst i Thailand, så jeg er oppvokst som misjonærbarn i Thailand. Og til hvert ærlig så visste jeg ikke helt, jeg visste at foreldrene mine var misjonærer i Thailand, og jeg var deres barn på en måte, så der var jeg misjonærbarn, så ja, pluss, ja. Så, men jeg visste ikke helt hva misjon var, og egentlig viktigheten av hva vi gjorde før jeg ble liksom litt eldre. Så jeg var liksom bare coasta livet, og sånn, ja, nå bor vi i Thailand, og nå bor vi i Norge plutselig. Og så, Ja, for du var født i Thailand nå? Født i Thailand, ja. Så jeg flyttet til Norge i 2010 for 2 år, og så flyttet jeg tilbake til Thailand. Og da begynte jeg å skjønne litt, ok, det er ikke normalt at jeg bor i Thailand, på en måte. De fleste bor liksom i hjemmelandet, eller ja, i forskjellige ting. Og foreldrene mine jobber med flyktninger, eller ja, flyktninger fra Myanmar, med et folkeslag som heter Shan-folket, underord folkeslag, og hovedsakelig jobber med at de skulle komme, ja, fordi det er krig i Myanmar, så kom de over grensen til å leite for refuge. Jeg bruker noen engelsk terms, men refuge. Men er de fortsatt der? De er ikke der, nei. Mamma og pappa bor i Norge nå. Pappa flyr frem og tilbake. Men med det så er det senere år, når jeg ble eldre, så forstod jeg, wow, det her er egentlig veldig unik at vi får lov å dele Jesus når Jesus ble mer liksom, åpenbar til hva han har gjort, og hvem han er, og hvordan folk lengter etter Jesus. Så skjønte jeg, ok, disse folka her trenger å høre Jesus. Og ikke bare at, og til og med å bo i Norge for de siste 4 åra, så skjønner jeg, ok, det her er faktisk en ære, eller det er unikt at vi får lov å lovsynge Jesus helt åpent, liksom, eller vi får lov å snakke om Jesus på en podcast, og det er ingen problem. Når det er land, og Myanmar og forskjellige land, så liksom, om man nevner Jesus, så er liksom, oi, det er ikke trygt, så liksom, og noe som jeg har tenkt på med det, er liksom, hvor mye mer burde vi ta denne sjansen her, at vi får lov å være stolt over Jesus, vi får lov å ikke frykte over evangeliet, at Romerbrevet kapittel 1, vers 16, at jeg skammer ikke meg over evangeliet. Hvor mye mer burde vi være frimodige med det, når det er folk som kan ikke engang nevne navnet Jesus uten å bli satt i fengsel og forskjellige ting.
Men kan du ikke fortelle litt om hva du gjør i USA nå, da? Ja. Så i USA nå så jobber jeg med et organisasjon som heter Every Heart Movement, og er veldig evangelistisk fokus med å dele evangeliet. Og de har flere sirkler som de jobber innenfor. Det er hovedsakelig Guds nærvær, lovsang. Det er misjon, eller sende ut teams på misjonstur eller turné, som de kaller det. Og så er det evangelistisk liksom, eventer som de gjør en gang i måneden, og egentlig mer enn en gang i måneden. Men, og de har stor fokus på at evangeliet er det eneste, det er det som forandrer liv, på en måte. Og de har et lovsangsuttrykk som heter Met by Love Worship, som de gjør, men hovedsakelig så har de jobbet innenfor universiteter i USA. Og det startet med det var en mann som fikk en stor hjerte jeg møtte Jesus egentlig bare i dormrommet hans eller soverommet hans, og jeg tenkte det her kan ikke bare være for meg, det her må alle erfare Guds kjærlighet, alle må bli møtt av hans kjærlighet. Så han begynte å hoste lovsangskvelder på universitetet og høre historier av folk som kommer. Det var ganske smått når det først begynte, men folk som kommer, og alt de gjorde var ikke liksom noe ren, fin budskap, men alt de gjorde var delt evangeliet. Liksom, det var det som skulle skje hele tiden. Og det var en dame som var der som hadde kreft, som skulle egentlig dø noen par måneder senere, og lever nå i dag, liksom, og det her var 5 år siden. Og 2 av hans sine kompiser også fikk et hjerte, ikke for universitetet, men at andre folk på gata skal få lov å kjenne Jesus. Og da begynte de å komme sammen og si, hva hvis vi hoppet i et bobil, reiste over hele USA, og bare delte evangeliet til folk, og på en måte samarbeide med menigheter. Og 5 år senere så er det stab av 50 folk, og jeg har nå sendt team over hele USA, til nesten hver eneste stat, og nå nylig her i Norge. Så de startet bare 5 år siden? Ja, bare 5 år siden, 5-6 år siden. Og ja, de følte at hans hjerte av at folk skulle møte Jesus kjærlighet, og de andre 2 gutta sin hjerte at andre må høre Guds kjærlighet, eller må bli sendt ut da. Så de skjønte at ok, det her er 2 ting som burde komme sammen, at vi skulle bli møtt av kjærlighet og sendt av kjærlighet. Så derfor så er det uttrykk av Every Heart, eller Met by Love and Sent by Love. Ja, for du kom jo da, så du sa at du kom hit i 2010? Ja. Fra Thailand? Fra Thailand. Og så dro du tilbake til Thailand? Ja. Og var der i? Da var jeg der til 2019. 2019, ja. Fikk jeg DTS i men Hawaii. I Thailand gjorde du da skole, og, altså videregående og high school, liksom? Ja. Så det var vanlig engelsk skole, eller? International school. Ja. Yeah. Ja, for det var på en måte misjonsskole, kan man det? Eller er det bare international? Ja, alle kompisene mine var misjonærer og misjonærbarn. Og det er en ganske unik opplevelse i seg selv, at å vokse opp i Thailand, at alle sitt hensikt er ut, det er liksom misjonærbarn på en måte, og til og med reflekterer jeg på det nå, liksom at alle vennene mine var liksom, hvordan kan vi dele Jesus mer, hvordan kan vi hoste lovsangskvelder for klassen, hvordan kan vi være med på evangeliseringseventer, til og med en av timene, eller hva heter det, faga på skolen, var nesten misjon, liksom. Det var liksom at det heter sports leadership, og vi skulle liksom lære hvordan til å lede folk i idrett da. Men 2 ganger, eller en gang i måneden, nei, ikke en gang i måneden, men 2 ganger i halvåret, så gikk vi på misjonstur til liksom et folkeslag i fjellene, og delte liksom evangeliet og juleevangeliet og hele pakka, og liksom, vi er jo 17-18 år gammel, og så er det bare som, vi får lov å gjøre det da. Og det er ganske unik at altså liksom beste kompisen dine, du ser rundt deg, og liksom, du har vokst opp gjennom hele livet, og du får lov å liksom dele Jesus sammen. Det er liksom, taker du for gitt, det er veldig unik. Ja, var det veldig naturlig, følte du, eller var det på en måte, liksom, fordi at du må med tvunget siden foreldrene driver misjon, så ja, nå må du drive misjon, men var det kanskje veldig naturlig for deg, eller hvordan var det for vennene dine også? Var det alle bare var naturlig gira, liksom? Alle var gira, ja. Ja, det er et godt spørsmål. Jeg ville sagt at min vennegjeng var kanskje litt mer unik. Det var jeg følte aldri tvunget til å gjøre det, og jeg vil ikke sagt at de følte det heller. Vi hadde en veldig
veldig god forhold hvor liksom det var å oppmuntre hverandre i det, på en måte. Jeg husker at vi satt sammen rundt et kafé, og vi liksom hva er det du gjør, og leser du Bibelen, og liksom det var sånne ting da. Og det virkelig har vært med å, liksom, å bygge hvem jeg i dag, at jeg hadde venner rundt meg som pusha, og vi leste Bibelen sammen, vi snakket om livet sammen. Og jeg ville sagt at de grunnfundamentene, eller de dagene, eller de opplevelsene da, har mye å si av hvordan jeg i dag, og til og med liksom, jeg jobbet som ungdomsleder for 2 år, og bare liksom, ofte så sier jeg liksom, du kan gå på ungdomsmøter så mye du vil, men om du ikke tar det her hjem, om du ikke kommer med kompisene dine og sitter rundt et kafébord og begynner å lese Bibelen sammen og snakker om livet sammen og er ærlig med hverandre, så ungdomsmøte, og så blir det innenfor ungdomsmøte og innenfor de 4 veggene, og så påvirker ikke det liksom livet med venner og kompiser og det indre livet på en måte. Så ja, det er egentlig med å snakke nå, så ser jeg hvor velsignet jeg har vært å bo i Thailand. Det noe med å ha denne gjengen. Jeg merker det selv i min oppvekst, hvis jeg hadde folk som jeg fikk connecta med, fordi jeg hadde virkelig ikke så mange kristne venner før jeg kom til min bibelskole. Det var første gang jeg liksom gikk, det var for Bille bibelskole i Bergen liksom. Da fikk jeg sånn, oi shit, her har jeg faktisk en kompis som også ønsker å søke Gud like mye som meg, eller hva man kaller det. Og da merket jeg, det var sånn, det ble en dybde som ikke jeg har sett før, fordi jeg connecta med en person som bare, oi, vi kan gå sammen, han sliter med noe, jeg sliter med noe. Han ser ting i meg, for eksempel. Meg var en stor greie, for jeg hadde jo da typisk sånn der, var bare en morsom fyr, ADHD-fyr, men han var egentlig seriøs på en måte, men veldig flink til å lese. Alle liksom hørte på han, for han var en veldig vis mann da, på en måte. Men han snakket inn i livet mitt, og hjalp meg med å skjønne at, åja, Bjarte kan også være en person som kan ha visdom fra min oppvekst gjennom min erfaring med Gud. Da. Og det merket jeg at liksom, han gjorde at jeg trodde jeg var sånn, men så plutselig gjorde han at, Bjarte, du kan være det her også. Liksom. Du kan øke din, hva kan det, boks, eller liksom, du er litt mer enn det du tror. Og det synes jeg var litt kult når du har da kristne kompiser som liksom søker Gud sammen, og vi satt liksom rundt bordet. Det catcha jeg med en gang når du sa det. Jeg bare, shit, det er faktisk mye å si, altså. Man har den utenfor 8 til whatever når den ungdomsmøtet da. Så det hjelper mye. Men sånn, opplever du, altså, for det er jo, i Norge i dag så har det faktisk kommet litt ut i media fra typisk kanskje vår foreldregenerasjon da. Og liksom misjon da, og misjonærbarn, som egentlig deler om at det var vanskelig for mange da. Sant? Det var kanskje en større, det var vanligere å bli sendt på internatskole for eksempel, ikke sant? Og du så kanskje familien din, foreldrene dine drev med misjon, og så du dem kanskje 2-3 ganger i året, og så var du ellers på internatskole eller kostskole eller et eller annet da. Ja, for det var rundt på, vet du, var det 80-tallet, eller når var det her da? Nei, det vet jeg, ja, det er liksom rundt der da, vil jeg tro. Men hvordan var det liksom for deg nå? For du snakker jo på en måte, når du snakker nå, så hører jeg at du er stolt av en sånn sunn stolthet over å se hva foreldrene dine har gjort, at det har vært viktig, og har du opplevd at du har vært med på det på en måte, eller? Du, ja, garantert. Jeg tror foreldrene mine var veldig flinke til å, altså de kunne liksom sagt at dere skal gå på internatskole, og sånn det, men jeg tror det en verdi hvor man tar, og det kommer helt an på landet som man men det en verdi å ta med ungene sine til å se at det finnes noe mer utenfor seg selv da, og så foreldrene mine var veldig flinke til å ta meg med på det, og meg og broren min, og at vi fikk lov å observere, men det aldri, og jeg husker at vi ble aldri tvunget til å være med på ting som de gjorde. Det var alltid opp til oss på en måte, og jeg tror det hjalp at det kan være usunt. Jeg kan se liksom, ja, punkter hvor det kunne vært usunt, hvor jeg ble tvunget til å være med på misjon, jeg tvunget til å være en kristen, tvunget til å ha tro som de hadde da. Og jeg tror hvis de hadde tvunget meg til å være med på masse ting og forskjellige ting, så kunne jeg fare med det, at jeg har et usunt forhold med misjon når jeg 23 år gammel, eller usunt forhold med Jesus på en måte. Men at de har lært meg at det opp til meg, og det liksom, om jeg har lyst til å være med på de forskjellige eventene som de gjør i Thailand, og være med på misjonsstyret, så det mitt valg da.
Og jeg tror det absolutt har hjulpet meg til å ha et sunt forhold til misjon. Om jeg skal være ærlig, så var det absolutt punkter i livet hvor man sammenligner og liksom jeg er ikke en god kristen hvis ikke jeg gjør det. Hvis ikke sant? Det er liksom typiske hvis jeg elsker av Jesus hvis jeg ikke deler evangeliet og liksom forskjellige ting. Eller jeg må dra til Afghanistan og dø for Jesus på en måte. Og liksom, jeg har hørt masse historier og sånne ting, ikke sant? Og jeg har kompiser som har opplevd det og på en måte har ikke gått vekk for tro, men er ikke like passionate for Jesus fordi de hadde det tankesettet. Og hvor viktig det var for at foreldrene mine har latt meg ta avgjørelsen selv, på en måte. Men ja, det har vært punkter hvor det har vært sånn kanskje jeg er en dårlig kristen fordi jeg ikke velger å være med på misjon, eller kanskje er det lov å være en vanlig, liksom, er det lov å bare jobbe innenfor kirkemiljø, eller er det lov å bare jobbe i arbeids, liksom, om jeg er en barista, liksom, er det lov, liksom? Og jeg kan trygt si, ja, det er et misjonsfelt, på en måte, at man kan få lov å dele evangeliet i de områdene, og til og med liksom at det er en, ja, misjon er i alle sfærene, på en måte. Sfærer, hva mener du da? Godt spørsmål. Er det et norsk ord? Spheres? Ja, sfærer er norsk. Ja. Men innenfor business, media, da er det nasjonene, det er arts and culture, på en måte. Det er nå husker jeg ikke alle. Familie og utdannelse. Det er akkurat, jeg synes du sier det veldig bra, da, med at det handler kanskje om livsstil, og det med å ha en litt sånn misjonal livsstil, uansett hvor man er. Og jeg husker det var det kan se ut på mange måter, da, ikke sant? Jeg tenker jo også at tidligere podcastepisoder så har vi snakket om at altså, jobb i seg selv også er bibelsk, sant? Og så tror jeg at Gud har et ønske om å på en måte få hans kingdom inn i alle, i hele verden, ikke sant? Ja. Så det synes jeg er veldig kult, og litt sånn som du toucher på da, ikke sant? At du har det der tanken om at kompisene som tenker at jeg er ikke god nok kristen hvis jeg ikke vil, eller skal til dø som martyr, liksom, eller til det verste, og må man liksom i Amazonas-jungelen for å være en god nok misjonær, ikke sant? Og siste 3 årene så har jeg vært på kortere misjonsturer da, outreach på sånn DTS. Da er det typ at man er ute litt over 2 måneder. Men bare da, man får ikke på en måte, du bor jo ikke over lang tid i et land. Men det er jo absolutt nok til at jeg har fått lov til å se at vi har det veldig bra i Norge, sånn som du sa. Men jeg husker på den skolen som jeg gikk, DTS, disippeltreningsskole, da var det ei som fortalte at hun hadde vært på misjonstur i Sørøst-Asia en plass, og der hadde de jobbet og bodd på en sånn søppeldynge da, ikke sant? Og det er familier som bor basically i søppel, ikke sant? Og der var det noen misjonærer som jobbet der, og så en kveld så hadde de samlet den gruppa som var der på misjonstur, og så hadde de sagt at nå har dere sett at dette finnes, dere har lukta at dette finnes, og nå vet dere om alt det her, og da har man kan ikke stå framfor Gud og si at jeg visste ikke at det var sånn, ikke sant? Og det er ikke for å liksom legge en sånn byrde opp på dem, men det er jo en sannhet som jeg også selv har fått opplevd da, når jeg har fått sett syke mennesker, og jeg har sett mennesker bli helbredet, sant? Men å lukte og smake mat, og bo sånn som de bor, sove på harde tregulv, ikke sant? Kjøre timesvis inn i whatever fjellandsby for å være der, ikke sant? Da utvides liksom perspektivet på hvor godt vi har der da. Og igjen, man skal ikke få dårlig samvittighet. Jeg husker sånn i vår, så var jeg og kona mi på en sånn tur i Indonesia. Og da liksom, kom vi hjem, og så 2-3 uker etter vi kom hjem, så skulle vi på ferie i Spania. Med family, liksom. Det er forskjellig. Ja, og men jeg måtte prosessere med kona mi sånn at
det føles feil nesten, Ja. sant? Bare føles, selge billetten og så bare stikke tilbake. ja, føles, og så jeg husker også sånn, når vi har vært på sånne turer da, så har vi liksom hatt 8 uker med jobb eller ministry på en måte, og så har vi kanskje siste uka har vært litt sånn fri, hvor vi har gjort litt gøye ting og sånne ting da. Men det som jeg merket faktisk hos meg da, var at den der friuka som egentlig skulle bare være liksom chill og hyggelig og gjøre gøye ting, jeg ville nesten, det var nesten jeg heller ville sove en natt til i en fjellandsby, og være med de folka. Skjønner du litt hva jeg mener? For og det er ikke liksom sånn at man skal være helt, men du liksom, det har forandret hjertet mitt da. Jeg føler det er mer viktig, kanskje. Ja, altså plutselig, når du ser hva som faktisk skjer i verden, når du ser nøden, så plutselig så betyr det ikke så mye å bo på et hotell i Bangkok, sant? Plutselig så er ikke det så attraktivt lenger, ikke sant? Og det er liksom det som jeg synes er veldig fett med å kunne dra på sånne typer misjonsturer, at jeg i hvert fall da, personlig, merker at Gud har formet hjertet mitt, formet interessene mine, ikke sant? Du får jo en smakebit av interessene, du får testet turen, og skjønner at, åja, nå her responderer jeg annerledes, jeg tenker på det senere, jeg gjør den på den måten, liksom. Ja, og du får gjort så mye ting, ikke sant? Altså sånn, å undervise, jeg har undervist, jeg har plukket søppel, bygd bambushytter, ikke sant? Spikka bestikk oppe i Papua Ny Guinea-fjellene, ikke sant? Så blitt rana i Papua Ny Guinea-fjellene, det er en helt annen historie. Sant? Men bare masse ting, da. Og jeg er så takknemlig for at jeg får lov til å oppleve det. Og det her har vært en mye mindre grad enn du som har vokst opp med misjon, da. Men jeg tror også en tanke her er at før, når jeg var kanskje i tenåra, så tenkte jeg, for jeg vokste opp med mange kristne rundt meg, og alltid hørte misjonærer. Ja, kom på besøk og forteller ting. Ja, ikke sant? Og så har jeg liksom bare tenkt at misjonærer, de er bare fattige, og de ser ikke familien sin, de gjør ikke misjon fordi at de har lyst til det, men Tvunget, liksom. det er sikkert bare en ting de føler de må, da, ikke sant? Og det er liksom sånn, det er liksom peak Christianity. Altså det er offer, liksom, de bare gir alt til Gud, offrer alt og bare, ja. Og jeg tror ikke jeg er alene om å ha bedt en bønn, liksom sånn, Gud, hva enn, unntatt misjonær eller pastor, liksom. Ja, pastor eller misjonær, det er liksom for mye. Når jeg var i Sør-Afrika etter DTS-en min, eller i Mission Outreach som du hadde også, så husker jeg ba en bønn til Gud. Gud, du kan sende meg hvor som helst, men ikke Norge. Så er jeg Norge. Så det er liksom, den bønnen der er farlig noen ganger. Hvorfor vil du ikke til Norge? Du, jeg mislikte Norge ganske sterkt når jeg var yngre. Eller først flyttet til Norge i 2019, så husker jeg at jeg var sånn, det her er alle er frekke, alle ser ut som misliker livet, og liksom, når man vokser opp i Thailand og har friheten til å gjøre nesten hva som helst, og har fossefall og forskjellige ting man kan hoppe fra, og så er liksom, hva er det å gjøre i Norge, på en måte? Og så, Badeland. Ja, hvor gammel er du egentlig nå? Jeg er 23. 23, så når du kom hit da var du... Jeg var 18. Så jeg husker jeg var sånn, Norge altså, det skal jeg aldri flytte til. Det er sånn, så... Ja, det er jo insane forskjellig. Ja, det er litt det. Men nå elsker jeg Norge, holdt på å si. Ja, nå har du fått hjerte for begge. Godkjent for Norge. Jeg slår over. Ja, men det er nice, da. Men ja. Og det som også slo, jeg husker vi var i en landsby i Thailand, faktisk. Jeg var der, da. Og da liksom kjørte vi ut til en liksom remote, avsidesliggende plass, da. Og sov i hus, og der var det høner og griser og øgler og skorpioner, og vi levde midt oppe det, og jeg synes det var akkurat der så var det litt slitsomt, men sykt takknemlig for det nå. Men det som jeg skjønte også da, ikke sant? Der har de jo ikke dusj, og de har jo ikke sånn vanlig do, ikke sant? De har squatty potty. Jeg visste jo ikke hva det var før jeg dro på outreach. Men, altså, og det er så lett å komme, ikke sant? De har jo ikke kjøleskap, og det er mange ting, altså, det er så fort gjort med mitt, liksom, mindset å komme dit fra Norge, og se liksom, stakkar, de har ikke dusj, liksom, stakkar, de har ikke tannkrem, altså whatever. Og så kommer man med sånn her Mr. Fix-It mindset. Men det som jeg faktisk følte at Gud viste meg der, da, at, vet du hva, de menneskene her, de har det faktisk veldig bra. Altså, for all del, det er liksom
nød på visse områder, men de har catchet et eller annet som vi mangler i Norge. Ikke sant? Og det bare slo meg så sterkt at, vet du hva, det er kjempebra å drive, altså å gi penger til å bygge ut og hjelpe og øke levestandard. Det er viktig og kjempebra. Og jeg tror på en måte vi er kalt som kristne til å drive mercy ministry, altså å rett og slett hjelpe folk med å få et bedre liv. Men det er bare det har blitt så tydelig for meg at det som har aller mest å si, er at de får høre om Jesus. Ja, for det er jo to verdener, altså din sjel eller din liksom, Det er akkurat det, og levestandard. vet du, vi er like mye gjester i den verden her som det de er, sant? Og det er så fort gjort å bare tenke at liksom, å, stakkar de, liksom. Stakkar de som sitter i Norge og har det dritbra, men ikke har Jesus. Det vil jeg si, liksom. Og du sitter i et hus, og du er deprimert, altså, det blir jo stakkars, det er jo på en måte, det er ikke sikkert det hjelper å ikke bli deprimert, liksom. Nei, og det er ikke noe sånn der direkte, ikke sant? Jeg husker det var det er liksom random ting også, men jeg husker det var en sang jeg hørte på av John Bellion, som jeg liker han veldig godt da. Okay. Men jeg husker jeg hørte litt på han før, og han har en sang hvor en punchline er liksom, hvorfor tror du så mange, eller hvorfor ser vi så mange millionærer som tar livet sitt, tar selvmord? Og jeg bare husker det, der har jeg liksom tenkt litt på det, sånn, vi ser det, vi vet det. Jim Carrey, ikke sant, har vært kjempeåpen om det igjen her, og det er så mange som kommer frem i Hollywood, i businessverden, influensere, sosiale medier, og så men det går jo fremdeles så ønsker vi ønsker mer penger, mer komfort, mer følgere, mer influence og så og tror at det skal være lykke, liksom, eller i hvert fall at du får fred. For det jeg også hørte bare i dag eller i går, det var på en måte folk alltid snakker om how can you get the happiness, men så sa han fyren at du må prøve å finne ut hvordan kan du få freden. Det er kanskje den du egentlig burde jage etter, da, eller finne. At du har fred når du sitter i en sofa og snakker med gode venner, liksom. Eller at du skal bare være glad. Skal vi le, ikke sant? Jeg synes det er så mye mer bedre og peace, liksom. Det er så fint og godt ord som bare, ja, det make mye mer sens og dybde, da. For jeg synes det er interessant med deg, hvordan føler du med det han sier her, med at de i Thailand på en måte lever på en helt annen standard enn Norge, men føler du litt sånn som han sier, liksom? Eller hva er det du har sett og følt om sånne ting, at det er så høy levestandard, men hvordan er sjelen deres, eller hva man kaller det? Absolutt. Eller mens du snakket, så jeg ledet av misjonsstyret i Thailand i februar i år, 2024. Og da var det en gjeng av ungdommer som var 17-18 år gammel, og fikk lov å ta dem dit. Og da var det ganske kult å se liksom norsk kultur og norsk, altså jeg har vært der før, så jeg vet litt hvor det og så norsk, og så er det Thailand, som du nevnte, og liksom forklart litt. Og jeg tror absolutt at når vi kom der, da, og ungdommene kom der, så har nesten at de dro fra Thailand mer forandret enn at vi forandret dem, på en måte. Da var det kristne folk som jobbet med thai-kristne folk, eller Shan faktisk, fra Myanmar. Og da ser man at nesten at de har forstått noe om livet, og hva det betyr å være kristen, mer enn vi nordmenn har. Når vi har jo ungdomsmøte og masse eventer og forskjellige ting som skjer, men at de har forstått det på en annen måte. Og det er jo masse bibelvers av liksom, det er vanskeligere å være en rik kristen enn en fattig kristen, på en måte, at det liksom, jeg husker ikke helt verset, men at man ser at disse folka her, de er kristne, de følger Jesus, men de er glad, men de har så lite. Og så kan man se på det andre spektrum, eller kanskje norske noen ganger, og at vi er kristne, vi har masse, men nesten føler det er aldri nok, på en måte, at vi skal alltid ha mer, og det skal mer, og det er vanskeligere for oss å gi, det er liksom, man holder litt mer tilbake med å gi alt, eller til og med liksom bare, hei, la meg betale for deg. Og så her er det folk som blir betalt nesten 100 kroner i dagen. Liksom, det er liksom, ja, 100 kroner i dagen, liksom. Og de er liksom, la meg betale for deg. Så, du har jo mye mindre enn meg, så de har forstått noe med livet, da, tror jeg at det liksom, for dem å gi, det er nesten at
den historien i Bibelen at hun ene som hadde lite, men ga, eller hun ga minste, men ga alt. Den enka som Ja. kan hende sinnssykt lite pengene i pengekassa. Ja. Og det var hun som fikk liksom, som ble kjent av Jesus da. Og jeg catcher meg selv at det er mange ganger hvor jeg skulle ønske jeg hadde en bedre iPhone, eller jeg skulle ønske jeg hadde bedre signal og klager, og liksom, jeg får ikke signal, liksom. Og så må jeg minne meg selv, liksom, det er folk i Myanmar, det er folk i Thailand, eller det er folk i andre land hvor de klager ikke over om de får kontakt, de har ikke noe Instagram de kan se på, og til og med dette har jeg slitt med, liksom, de blir ikke erkjent for hva de gjør noen ganger. Liksom, de kan ikke se folk frelst hver eneste dag. De drar inn til Myanmar. Jeg var der i august, og jeg snakket med en av lærerne der, og han akkurat snakket om at ja, vi gikk inn til Myanmar, og de hadde gevær mot oss. Han sitter der og smiler og ler. Men så, ja, jeg var klar, men nå kan jeg ikke dra tilbake, men kona mi kan dra tilbake med barna mine. Men liksom, hva snakker du om? Liksom? Bro! Yeah. og jeg måtte liksom catche meg selv. Og ingen snakker om disse historiene. Det er ikke liksom de blir postet på Instagram. Story med geværene i Ikke bakgrunnen. sant? Ja, jeg mener, ikke For sant? mange Det er likes, for å si det sånn, hvis det- Hvor mye likes for det? Hvor mange folk kommer til å like denne historien? Nei, det blir ikke snakk om. Men liksom, i min hode så er de heltene mine. Det er de som har forandret mitt liv. Det er de som har, ja, liksom, om det er noe vi kan lære, liksom, altså, det er bare oppmuntring til norske, liksom, dra på misjonstur, og se hvor mye lær fra, altså, kommer det å ha til å tilby og hjelpe andre, men ikke bare det at vi har svaret til nasjonen og hele pakka, men at hva kan vi lære fra dere? Og hvordan kan vi lære takknemlighet, eller gjestfrihet, eller hva enn det er? Jeg vet ikke om det er svart på. Nei, men det er kjempebra. For jeg vil også snakke om, for jeg er interessert i det der shanfolket. Hvordan egentlig, for det har egentlig vært en ganske interessant historie, for foreldrene dine kom jo inn dit, og liksom, for meg er det litt interessant å høre, hvordan har egentlig misjonen gått, kanskje? For vi hører kanskje om misjon, men så er det sjelden jeg hører liksom, men går det bra, eller går det dårlig? Altså, og hvordan for eksempel har det gått med shanfolket? Dine foreldre kom dit i 90-tallet, 2000? 1999, tror jeg, 2000, noe sånt. Ja, eller det pappa sier mange ganger er at når man skal disippelgjøre, eller de sa at vi skal være her for 2 år, 2 år maks, og så er vi her, og så skal vi gjøre ting, ikke sant? Og de endte opp å være her for 20 år. Og man ser at misjon, eller til og med bare shanfolk, er liksom at det er en prosess hvor pappa sier at om man skal, for de er jo buddhister i bakgrunn, og med buddhisme så er det mye press, det er mye liksom, om du ikke gjør dette, så har ikke du en bra etterliv, eller foreldre skal liksom presse deg. Så når noen blir frelst, så er det ikke sånn, nylig, går i kirka, og så er det bra. Nei, man må liksom møte dem en gang i uka, man må disippelgjøre dem, man må ha dem gjennom Bibelen, og forskjellige ting, og det er ikke liksom man kan ikke bare gå opp og dele evangeliet til noen, og litt som foreldrene mine gjorde, eller familien gjorde, var at det var gjennom engelsk program, fordi det er ikke bare som å dele evangeliet og så dra, men man vil liksom hjelpe dem til å starte opp et bra liv, på en måte. Og en av måtene var, ok, vi kan undervise engelsk, om du kommer her helt gratis, og vi underviser engelsk, og så når de kan engelsk, så kommer man ganske langt med livet generelt, selv om man kan kommunisere med folk og lese og forskjellige ting. Og gjennom å undervise engelsk, så delte de evangeliet, og så kunne de liksom, ok, tok de imot Jesus, og så kunne de liksom lese Bibelen på engelsk, og så etter hvert så ble jo Bibelen, shanspråket ble oversett til shan, ja, Bibelen ble oversett til shan, og jeg tror det var en periode hvor vi fikk gode ledere, og de ble disippelgjort, folk som tok imot Jesus første gang når mamma og pappa flyttet der. Så det var kanskje 2 eller 3 andre misjonærer som nådde ut til shan-folk, som vi vet om da. Og det var noen folk som tok imot Jesus som pappa på en måte delte evangeliet og disippelgjorde, og nå leder de misjonsarbeidet i Thailand. Og ikke bare det, men at de har en så stor hjerte at nå når de ut til andre unådde folkeslag. Og jeg tror det er det som er liksom the ripple effect, eller ja, ringvirkningen. Pay forward, almost, er det ikke nesten det? Ja, nesten det. At det er okay, ja, eller ringvirkningen. Altså, okay, vi deler med Jesus hva vi kan, men det nesten ble at om vi hadde blitt i Thailand, så hadde vi holdt tilbake dem sitt brann. Og at når vi dro, så fikk de tillatelse til å bare løpe.
Og da ser jeg at de kan dra inn til Myanmar og dele evangeliet til folk, og folk som holder gevær mot dem, og liksom, det sånn, og man ser at det ja, det virkelig vekst da, innenfor. Og så det annerledes, liksom, det ikke samme måte man gjør misjon i Vesten som man gjør i Sørøst-Asia, på en måte. Ja, men det interessant da, for en ting jeg har tenkt på, det at hvis jeg hadde stått på en scene under et kirkemøte og sagt liksom at ikke sant, misjonsbefalingen, den sier jo gå derfor ut i hele verden og forkynne evangeliet til alle folkeslag. Hvis jeg hadde sagt det, så tipper alle hadde tatt det som god fisk, men det står jo egentlig ikke det. Det står ikke gå ut og forkynne evangeliet, det står gjør disipler, sånn som du sier. Skjønner du hva jeg mener? Og jeg tror det også en viktig Gjør disipler og gå derfor ut og gjør folk til disipler. Og gjør folk til disipler. Ja. Jeg tror det sånt, ja. Og at det på en måte en ting, det ikke alltid det funker å bare ta en plaststol på gata og stelle seg på den og rope ut. Det på en måte den der disippelgjøringa, liksom som du sier, å investere i folk og bruke tid. Og jeg husker når vi var i Indonesia nå i vår, så bodde vi sammen med et misjonærpar, og hun var fra Skottland, og hadde bodd der, vært misjonær der i litt over 20 år, tror jeg, hun også. Og hun snakket jo liksom flytende språket, og hun kjente folk i liksom slummene, og hun hadde bodd der selv i et par år for lenge siden. Så det slo meg, det ble så tydelig for meg å si at, vet du, hvis hun ikke hadde sagt ja til å være der, og bli der, og investere i de folka, så hadde ikke vi fått muligheten til å komme utenfra, være der i 2 måneder og møtte de folka. For hun ble jo en bro for oss, sant? Og jeg tror det på en måte det som også litt key, og det ikke sånn at enten så drar du ikke på misjon, eller så drar du i 20 år. Det jo ikke det vi sier her. Og jeg tror det så utrolig mye rom for sånne kortere misjonsturer, sant? Altså, Krussen har misjonsturer, og det flere kirker som arrangerer ting, og jeg synes det så sykt bra. Og så det viktig å koble det opp mot folk som faktisk velger å investere i disippelskap, som kanskje kommer på en måte med, altså, vi har jo et bilde av at det koster så dyrt, sant? Altså, det bare lidelse, det liksom kun suffering, på en måte. Og så klart, du offrer jo kanskje litt en del komfort, og du reiser jo for så vidt fra familie og venner, men i dag, ikke sant, du kan jo fly i morgen, ikke sant, tilbake igjen, sant? Vi mye mer koblet sammen nå. Og ikke sant, når jeg hørte ord i misjon før, sånn som jeg nevnte i sted, så tenkte jeg bare, fattigdom, det bare slit, og det bare lidelse, og det liksom det mest kristne du kan gjøre, men det verste. Ikke sant? Og så når jeg har vært ute på noen sånne turer da, og bodd med folk som misjonærer og har vært det lenge, så skjønner jeg at de har et helt vanlig liv, de også. Altså, de går på do og pusser tenna, og de går på matbutikken, og de har en bil, og de har et hus, og de har en hage, og de har barn som går på skolen, ikke sant? Og så har det liksom gått opp for meg at Gud passer på oss, og han vet hva vi trenger. Og han ønsker jo at vi skal thrive her i Norge og ute i misjonen, ikke sant? Og det det som jeg også synes viktig å få frem, nå som vi liksom har en podcast og snakker om misjon også, at vet du, jeg har jo ikke vært ute lenge i det hele tatt. Jeg har kun vært på noen sånne korte turer, men jeg har fått lov til å hvert fall se at folk lever et godt liv da. Gud tar seg av oss, og alle misjonærer jeg snakket om synes alle burde være misjonærer, fordi at det så gøy. Det så spennende. Du pusher livet ditt, for å si det sånn. Ja, men sånn spørsmål, du nevnte jo at ting ser litt forskjellig ut i Vesten kontra U-land, for eksempel da. Men du jo i USA. Trenger vi egentlig misjonærer i USA? Ja, absolutt. Og det ikke fordi liksom det som sagt, det liksom forskjell, men jeg backer det veldig, altså. Det ikke derfor jeg spurte liksom. Jeg tror egentlig ikke du burde være der. Vi bare prøver å hjelpe dem med å forstå. Skal vi begynne debatt nå? Ja, debatt nå. Ja, absolutt. Og jeg tror folk har et perspektiv på misjon at det Afrika. Jeg skal dra til Afrika. Men misjon jo nabolagen. Misjon jo å snakke med de folka som sitter og tigger på gaten. Misjon jo altså, og noe ting som jeg har slått meg det siste året,
og spesielt jobber med i USA, og at det folk som vandrer på gaten, og først sliter med livet, og angst og frykt og depresjon og selvmordstanker hele pakka, og at det folk som kommer mest sannsynlig aldri til å havne i en kirke, eller bare sånn, og der en kirke, og jeg skal gå rett inn, og så plutselig blir jeg frelst, liksom. Men det folk der ute som faktisk vi må gå ut til å strekke ut en hånd. Og det tror jeg veldig viktig at ja, vi trenger kirke, og det flere kirker i USA, flere kirker i Norge, vi trenger kirka, men i like stor grad så trenger vi folk som kommer til å gå ut til å si, hei, ta min hånd, jeg kjenner kirka, bli med meg. For det ikke alltid liksom at en person kommer til å, ja, som sagt. Nei, valse inn kirken dere. Og jeg tenker jo det egentlig litt sånn, burde bli en større frukt av rollen til kirken. Så som du sier, det jo ikke sånn at det de som går ut på gata, og det de som sitter i kirka. Det burde egentlig være, det burde være samme gruppe. Ja. Og det en bok, husker ikke helt hva det heter, men det snakker om at misjon noe Gud Det noe, liksom, det han på en måte, og misjon egentlig at noe som vi får lov til å ta del i. Og at misjon ikke noe som en program som skjer utenfor kirka, og som du sier, de crazy, gode kristne som vel klare til å gi alt, de tar det programmet der, og så de som, nei, misjon noe som kirka, det noe som Gud, det noe som vi får lov å ta del i, som en ære. Jeg tror det det som kanskje har gjort folk litt redd av misjon, eller litt tilbakehold misjon, at nå må jeg offre alt, nå må jeg slite med livet, liksom, nå må jeg selge alt og flytte til Afrika, liksom. Nei, men misjon å ta del i noe som Gud har invitert oss i, det der til å ta del i Gud, på en måte. Og det vår måte til å elske Jesus på, og det litt mitt hjerte, liksom, at la oss redefinere liksom, misjon veldig fort. Det ikke liksom, nå må jeg selge alt, og nå må jeg slite og bo i et fattig land. Nei, misjon at vi får lov til å offre Gud noe av vårt liv, og elske han enda mer, og jeg tror at når vi tilknytter misjon med kjærlighet og elsker Jesus, så forandrer det at det har ikke vi folk som kommer til å være i misjon for kanskje 10 år, men på slutten av 10 år så de helt sånn, jeg sliter med livet, og brenner ikke for Jesus i like stor grad. Jeg mener at 20-30 år senere av å ha vært i misjon, så burde man være mer forelsket av Jesus, og være villig å gi enda mer til Jesus. Men fordi man har blitt mer forelsket av Jesus, man villig til å gjøre mer, da, eller like stor grad at jeg gjør ikke ting for kona mi fordi jeg må gjøre ting, eller det riktig ting å gjøre, eller nå må jeg gjøre opp vasken for henne, fordi da skal hun bli glad i meg, ikke sant? Men nei, jeg tar opp vasken fordi jeg elsker kona mi. Og nå gjør jeg det her midt på natta når hun har lagt seg, fordi jeg elsker kona mi, og jeg sliten, og jeg trøtt. Men det ikke liksom, nå må jeg gjøre det her. Jeg får lov å gjøre det her. Eller ja, liksom, og det samme perspektiv med Jesus, at nå må jeg gå ut og dele evangeliet, nå må jeg flytte til USA, eller nå må jeg flytte til Kina. Nei, perspektivet sånn, nå får jeg lov til å flytte til Kina, nå får jeg lov til å dele evangeliet til folk, og dette min kjærlighetsbrev, eller min kjærlighetsspråk til Jesus. Jeg tror når man tilknytter misjon med kjærlighet, så har vi forskjellige, plutselig sånn, wow, det her gøy. Jeg elsker å elske Jesus. Det her gøy. Og det beste med alt, at han han så lett å elske. Og han lover å gå med oss gjennom det. Det liksom, gå på misjon, så ha det bra, så snakkes vi i himmelen på en måte. Det liksom, nei, sånn, la oss gjøre det her sammen på en måte. Og jeg tror det liksom, det perspektivet vi må tenke på misjon, at okay, det her en invitasjon til å elske Jesus mer. Ja, for hvordan har reisen din vært egentlig, føler du? Med liksom å kanskje steppe litt mer inn i misjon, da? Har du personlig hatt en erfaring med at jeg har blitt tvunget, eller ikke at du blir tvunget for, men at du på en måte men nå har du fått mer kjærlighet, eller hva det du har fått? Eller har du hatt var det liksom en opplevelse hvor du satt på gutterommet, og så bare engel kom og sa du skal til USA, liksom, ikke sant? Ja. Nei, du, jeg føler det, sånn, jeg nevnte litt før, men det har hatt de tankene liksom, jeg må gjøre ting fordi det det riktige ting å gjøre, og til og med punkter hvor foreldrene mine misjonær, og broren min jobber innenfor ungdomsoppdrag, nå må jeg jobbe innenfor ungdomsoppdrag, liksom. Det liksom det eneste måten. Men jeg
vil si at det har vært bare ja etter ja etter ja. Etter å si ja til Gud, så har han på en måte redefinert. Det var en sesong hvor jeg jobbet som assistentlærer på en skole. På en måte, ikke misjon, bokstavlig talt, men nå har jeg jobbet der, og så har jeg jobbet 2 år som ungdomsleder, jobbet med The Send for forskjellige ting da. Og jeg vil ikke si at det var liksom et engel som plutselig kom, men jeg ville sagt at det kommer, grunnfestet kommer fra, eller fundamentet kommer fra at jeg møtte Jesus på en veldig sterk måte når jeg var yngre, og fikk en åpenbaring av korset. En spesiell gang, eller over tid, liksom? En spesiell gang. Det var egentlig ikke noe event eller lovsangs ungdomsmøte, men det var bare meg, og bare leita egentlig. Jeg var sånn, ok, Gud, er det mer? Finnes det mer? Hva er hensikten med livet, på en måte? Og jeg husker jeg var i stua mi, mamma og pappa var borte, hadde lovsang på anlegget, leste Bibelen, ba for vennene mine, og jeg sa, Gud, hvis du er ekte, bevis det. Liksom bevis det, selv om man vet ikke om det er ganske farlig bønn til å si, men bevis det, Gud, nå skal jeg si hva du skal gjøre. Men vis deg selv var litt bønnen, og jeg husker at det var en historie av bortkomne sønn, og han kom tilbake. Det var liksom på en måte man kom tilbake til Gud da, og han fikk en stor klem fra faren sin, og jeg sa, ok, Gud, det her er kleint, men gi meg en klem, liksom. Så jeg gjorde det her. For det som bare lyktes, så gjorde jeg som en klem-action på en måte, og med en gang så følte jeg meg elsket, med en gang så begynte jeg å grine på en måte. Og fra det punktet der så var det liksom, ok, jeg har forstått Jesus kjærlighet. Det her gir mening. Og fra den dagen her så alt var liksom, hvordan kan jeg få folk i et rom til å møte Jesus? Så det liksom, hostet lovsangseventer, jeg kunne ikke det lovsang, så jeg hadde et ganske fin høyttaler, så jeg, ok, nå gjør vi høyttaler. Og så inviterte jeg klassekameraten min, og folk møtte Jesus, folk profeterte over hverandre, folk ba for hverandre. Og jeg føler bare sånne små ting som har skjedd gjennom livet, hvor liksom jeg har fått et bedre perspektiv av liksom, det her er bare å invitere folk til å bli kjent med det jeg har erfart med Jesus. Men absolutt så har det vært punkter hvor som, det jeg gjør nå, har det egentlig noe påvirkning? Er det her egentlig bra? Og man ser at når man begynner å se på seg selv, eller når man begynner å se som, gjør jeg forskjell, eller gjør jeg egentlig noe bra i verden, eller forskjellige ting, så plutselig så blir man sliten. Plutselig så blir man liksom, nå orker jeg ikke så mye mer, men når man ser det her, Jesus, jeg elsker deg. Jeg vil gjøre det her fordi jeg elsker deg. Så tar det av deg selv, og man ser på Jesus, og man får styrke fra det, på en måte. Ja, for da føler du det har blitt egentlig sånn mer, når du var yngre, så fikk du på en måte connection med Gud, med oi, han er ekte og kjærlighet, og så har det på en måte gått steg der du bare lært hint mer av hvem han er, og så har det egentlig bare blitt naturlig for deg da, å bare egentlig gjøre misjon, til og med på grunn av broren din og foreldrene, så bare føler at det er fortsatt ditt DNA på en måte, eller? Ja, absolutt, og det var liksom, ja, som nevnt så var det liksom punkter hvor som, nå føler jeg må gjøre misjon, fordi broren min som er eldre enn meg gjør det, mamma og pappa har gjort det, og om jeg ikke gjør det, så er det feil, liksom. Og Gud var så god at det var en sesong hvor jeg ikke gjorde på en måte bokstavlig talt misjon. Jeg var ikke innenfor et misjonsorganisasjon, jeg var ikke med på en bibelskole, jeg var ikke med på ungdom i oppdrag eller ETS, men jeg hadde et helt år hvor jeg bare jobbet, på en måte. Og jeg tror i det perioden her så ble det veldig sånn forent da, i mitt perspektiv om misjon og hvorfor man gjør det man gjør, fordi da forstod jeg at ja, jeg jobber, jeg sitter med ungdommer og disippelgjør dem, snakker med dem. Det er ikke at jeg er ute i feltet og gjør misjon eller er med på en organisasjon, men jeg gjør det jeg kan gjøre. Og fortsatt, når jeg leser Bibelen, så møter Gud fortsatt meg. Så i min hode så betyr det at, ok, jeg må ikke gjøre misjon til å få Gud til å elske meg mer, men jeg kan være assistentlærer og snakke med gutter og disippelgjøre dem i skolemiljøet. Og Gud fortsatt elsker meg og møter meg, og det er ikke feil at jeg jobber innenfor et skole og disippelgjør ungdommer innenfor det. Og det var det Gud kalte meg da, og nå er jo 2-3 år senere etter det, så jobber jeg innenfor misjon og ja, flyttet til USA og hele pakka, så. Men den perioden der var veldig bra for meg, at ok, det hjalp meg veldig med en perspektiv om hvorfor jeg gjør det jeg gjør, og at jeg trenger ikke å føle på at om jeg skulle tilbake i jobbmiljø, altså jeg elsker misjon, så jeg håper ikke at jeg kommer tilbake til jobbmiljø, for jeg kaller det misjon, men jeg trenger ikke føle om jeg går tilbake til jobbmiljø, gjør jeg noe feil nå, men hvis det er det Gud har kalt meg til å gjøre,
så det det jeg er kalt til å gjøre. Og jeg tror faren at man begynner å sammenligne. Når man begynner å se på, men han drar til Afrika, eller og han leder fra scenen, og han er med på det arrangementet som er mot misjon, og man begynner å sammenligne seg, så kan man miste kallet som Gud faktisk har for deg, eller miste de som sitter rett foran deg. Og det er faren av liksom, ok, Gud har kalt deg til noe, men du er aldri fornøyd med det Gud har kalt deg til å gjøre, fordi du ser på alle andre folk og tenker, det de gjør er bra. Men samtidig så er det en balanse at, ok, er man utenfor kallet, fordi man har vært ulydig eller forskjellige ting, men om man har fått en kall til å være et sted, så må man være veldig sikker på at, ok, der er jeg kalt til å være, og der skal jeg gi meg til alt. Og David er et veldig bra eksempel, at han var jo kalt til å være en konge, lenge før han ble konge. men han visste at, ja, men jeg ble kalt som konge, og det kommer når det kommer. Men nå tar jeg vare på sauene mine. Og det er det han gjorde. Han tok vare på sauene sine. Og så etter hvert han ble jo forfulgt og hele pakka, og han kunne mange ganger si, Gud sa jeg skulle være konge. Hva skjedde? Det altså begynte å tvile og se på andre folk og andre rike, men så nei. Han bare kunne drept Saul til å bli konge raskere. Men han ventet fordi, nei, tiden min har ikke kommet enda. Og at man ser at David forstod nå at jeg bare tar vare på det kallet eller det misjonsfeltet jeg har nå, og det er til å ta vare på sauene mine, eller til å ta vare på folka som jeg har rundt meg. Og man ser at fordi han tok vare på det, så ble han en av de beste kongene som vi noen gang ser i Bibelen. Så han får en titel at han er mannen til Guds hjerte, og jeg tror liksom han satt ikke og sammenlignet seg med andre mennesker av, de er der, men han bare forstod, jeg har sauer, jeg tar vare på sauene mine. Jeg har Davids mighty men, jeg tar vare på mine mighty men på en måte. Det er veldig kult, og liksom sier at vi går glipp av veldig mye hvis vi tenker at vi kallet et eller annet sted der fremme, og vi her og nå liksom sånn, hvis du er en lytter og du studerer, eller du jobber, ikke sant, og hvis man da tenker at ja, jeg er ikke sånn som drar på misjonstur, eller jeg er ikke sånn som går på gata og snakker med folk fremmede, jeg er ikke sånn, ikke sant, så litt sånn som du sa i sted, liksom, som han kompisen din, han hjalp deg med å komme litt ut av den boksen da, sant? Og det er også vilje at det her kan være, når folk hører på, at de bare skjønner at, oi, ok, det handler ikke om at min personlighet ikke er sånn, og jeg studerer ikke noe som er kristent nok, sant? Og jeg husker, når jeg tok denne bibelskolen, DTS, så var det en lærer som tegnet på whiteboarden, så skrev han liksom, de kristne tingene, så skrev han nummer 1, misjonær, nummer 2, pastor, nummer 3, snekker, fordi Jesus var det, nummer 4, lærer, 5, sykepleier, ikke sant, og så whatever da, og så han tok også på kornet da, fordi det er jo på en måte den tanken mange av oss kan ha i underbevisstheten. Og så tror jeg det med liksom at om man er kalt til å dra på universitet og studere, så bruker man det til at det betyr ikke at man nå er kalt til å studere, og det er alt jeg gjør. Ja, jeg skal ikke se på noen andre, bare meg selv. Nå er det bare meg selv, nå skal jeg bli en advokat, og det er det eneste jeg skal gjøre, liksom. Men ok, nå er jeg kalt til å bli advokat, hvordan kan jeg dele Jesus gjennom det her, hvordan kan jeg være en vitne til andre folk, hvordan kan jeg dele evangeliet gjennom det her? Jeg tror det er det noen ganger som, spesielt i Norge, som man kanskje ser at ok, nå er jeg kalt til et periode hvor jeg skal studere. Men hva gjør du for Jesus inn i studiet? Ja, kanskje han skal bruke det, kanskje senere, men der og da, så går du med folk som ikke kjenner Jesus. Og hvordan kan du bruke stemmen din til å dele evangeliet, til å snakke om Jesus inn til la oss bruke psykologi for eksempel, at det er jo så mye som self-help og hele pakka, men hva hvis du kunne si, ja, men jeg kjenner en person som heter Jesus, som har reddet mitt liv, og det er så mye ting som man kan gjøre. Det er helt sant. Og du hadde statistikk fra laget. Den er kul. Du har sikkert hørt den fra laget som i 2019, så var det rundt bare 9% som ikke, eller som delte evangeliet, på en måte som er da ganske unge mennesker. Ja, som snakker om troa si da. Som snakker om troa si, men den i 2024 nå, så er det opp til 31% som tør å dele evangeliet. Og det synes jeg er bare så kult å se. 2022? Så 24 i år. Fra 2019 til 24 da. Wow. Så bare på 5 år da, så har det tredoblet seg, med at folk faktisk tør å liksom, ok, jeg tør å fortelle evangeliet. Og jeg tror det er det som digger det med en gang det er noe med når du blir kjent med Gud, så er det sånn at
prøver du å ta vekk disse lappene, og så ser du litt rundt deg. Det er der. Og det føler jeg er så riktig, fordi det var samme som når jeg var i Bergen og studerte film. Det var sånn, det ble som en så naturlig greie med at jeg bare, ok, hvordan kan jeg bare hjelpe? Jeg var i et fellesskap med 4 stykker. Så jeg rundt meg, så bare, oi, de her har ikke husgruppe. Da bare lage en husgruppe her, jeg da. Med dem, liksom. Og det var sånn der, det var bare sånn der, jeg vet ikke hvorfor, det var bare, jeg hadde så lyst til at, fordi jeg følte meg så elsket eller gira på Gud, og han hadde gjort så mye for meg, liksom, og hvordan kan jeg hjelpe andre? Og det er det jeg merker med en gang man tar steg nærmere Gud, så begynner man å se mer. Og for meg så var det var ikke noe stress, liksom, det var bare avslappende. Fikk jeg det til, så fikk jeg det til. Og da hadde vi husgruppe hver uke, og liksom gønna på. Og det var sånne der ekte samtaler, gode samtaler, som bare gjør at, ja, som gjør at du plutselig da gjør man plutselig misjon der man er. Det er den liksom, nøkkelen som jeg håper at flere og flere folk kan på en måte få. Jeg skjønner at jeg som et DNA også har litt mer av det, men det er jo noe med at du må jo vokse og skjønne at, ok, det er jo som, du vet ikke hvor mye du egentlig kan gjøre. Så du må nesten ta litt sånn steg, som jeg sier da, gå ut i misjonen, liksom, kanskje få bitte litt, eller prøv kanskje å lage en gruppe, kanskje å gjøre noe, og teste ut. Så merker du om du liksom får noe ut av det, eller hvis ikke det blir bare stress og vanskelig, ok, men prøv noe annet da, i stedet for å gå tilbake og bli der. Og få med deg folk, få med deg venner, liksom. Altså, meld deg på misjonstur med 2 kompiser eller 2 venninner, liksom. Få med deg folk, da, og det er det. Og så tenker jeg at, jeg merker jo at når man snakker om disse tingene her sånn, alle sitter og tenker på sånn her, ok, jeg kan bli med på misjonstur, jeg kan gjøre ditt og datt, men det å liksom gå til en random person på gata, der går det greit. Men jeg tror alle blir utfordret av den tanken. Jeg også. Jeg har lyst til å på en måte bli enda bedre på det. Og jeg prøver liksom å legge opp ting i hverdagen som gjør at jeg blir bedre på det da. Og det som jeg også har innsett, bare sånn tilbake på tanken med at ja, du drar som misjonær til USA, ikke sant? Og man tenker at men de er jo kristne, og her i Norge, men vi er jo et kristent land, er jo mange som sier. Vi er faktisk ikke det lenger, på papiret. Men det bare... Vi er ikke det lenger, på papiret? Nei, faktisk ikke. Wow. Vi var det lenge. Men faktisk her på lørdag, så var jeg på jiu-jitsu-trening, kampsport, og så så går jeg på trening, og så ber jeg Gud, bruk meg i dag. Hjelp meg til å komme inn i samtaler, ikke sant? Og så hadde jeg og en fyr, vi hadde slåss, ikke sant? Han bare grisebanka meg, som alltid skjer, men det var så. Og så bare setter vi oss inn til veggen, og så prater vi litt, og så kommer vi liksom inn på spørsmål om meningen med livet, da. Og så sånne ting. Ja, og så, men det som jeg bare skjønte, ikke sant, jeg delte liksom litt hva jeg trodde, og at jeg er kristen, og så bare spurte jeg, ja, men hva tror du på en måte skjer etter når vi dør, da? Alle lurer på det, sa jeg liksom. Og så og så snakket jeg om at jeg var kristen. Ja, du tror kanskje liksom at de gode kommer til himmelen, og de slemme kommer til helvete, sa han til meg da. Og når han sa det, så med en gang så sa jeg bare sånn, jeg er slem. Jeg er ikke god nok. Jeg fortjener ikke himmelen. Det gjør ikke du heller, sa jeg. Og så, By the way, yeah. By the way. Ingen fortjener det. Men poenget da, er at det slo meg at selv Norge, nordmenn som vi tenker, de er jo på julegudstjenesten, ikke sant? Og de har jo vært konfirmert, og de har blitt døpt, whatever, ikke sant? Men det bare er så tydelig for meg at folk har egentlig ikke hørt, de har ikke forstått, ikke sant? Når deres bilde av en kristen er at vi tror at vi må være så gode at vi fortjener himmelen, og at det er de snille som går til himmelen og de slemme som går til helvete, så skjønner jeg at, vet du hva, vi må fortelle dem. De må få høre ordentlig. Hva tror vi på? Så det er derfor det er så sykt viktig at vi ikke liksom tenker at vi kan ikke være misjonærer i andre steder enn Afrika og liksom U-land og sånne ting da. Naboen vår, ikke sant? Altså bare i en sånn hypotetisk eller metaforisk forstand. Det er et fint ord da. Ja. Wow. Det gravde lenge der. Jeg vet ikke om det er riktig gang. Men i hvert fall vår neste, our neighbor, som Bibelen omtaler om, ikke sant? At det er det handler om da. Så det også har bare gitt meg sånn her, jeg har så lyst til at folk virkelig skal forstå da, når jeg skjønner at det er et hull der som det er viktig at vi som
kristne fyller. Altså, de tror de vet det, Ja. hva kristne er, men de har mest sannsynlig Og det ikke er på en måte helt en ting, vi er helt avhengig av at Den hellige ånd jobber i mennesker. Sant? Vi er helt avhengig, når jeg deler, så må jeg bare be om at du, Hellige ånd, du må vanne, og du må la det frøet vokse inn i han. Men det er jo også bare en ren mangel på informasjon. Han har jo ikke egentlig hørt. Og ikke sant? Det hebraiske ordet for å høre betyr egentlig å gjøre, da, ikke sant? Og den tingen der med at en ting er ja, du kan høre at Jesus elsker deg, eller for å komme til himmelen så må du være god nok, ikke sant? Men du har jo egentlig ikke hørt. For jeg tenker at det er i hvert fall fair at folk må få høre ordentlig, og så kan de ta en avgjørelse. Men de må få lov til å vite hva de sier nei til. For hvis de tror at vi kristne og kristendommen og Jesus handler om at liksom vær snill, og Jesus, ikke sant? Det er jo ikke alle som vet at Jesus, altså historisk så vet vi mer bevist enn Julius Caesar liksom, at Jesus levde. Sant? Folk leser fra filosofer og tenker at ja, så klart levde de. Men Jesus, det er mye, mye mer bevis for at Jesus levde. Og på en måte bare det i seg selv. Og ikke sant, jeg snakket med han fyren, han sa sånn, vi snakket litt om hva han tror på, han sa, jeg tror på vitenskapen, sa han. Og så sa han, og så sa jeg også tror på vitenskapen. Jeg tror ikke noe mindre på vitenskapen enn deg. Sant? Wow. Det er en viktig samtale for han, da. Da blir det han liksom, shit. Jeg tror det. Du er en normal person. Ja. Du er en normal person. Ja, liksom. du står på jeg er jo ikke fjern, på en måte. Og så, det er jo et punkt hvor jeg tror på noe overnaturlig. Altså, jeg tror på en Gud. Noe som er utenom meg selv. Men for meg, ikke sant, det her med argumentet med at alle, om folk sier at de ikke tror på noe, så tror de på noe. Er du... Du må, Altså, det er ikke mulig å ikke tro på noe. Hvis du tror at alt blir svart etter du dør, så er det en tro du har. På samme måte som at jeg tror med enda mer bevis. Altså, det er over 500 vitner som så Jesus etter at han sto opp. Det er masse øyevitner, du har evangelier, du har bøker, profetier. Det er så mye som bygger opp under at, ok, denne Jesus-personen er faktisk med ganske høy sannsynlighet det han sa han var. Vi vet ikke helt, jeg vet ikke helt. Jeg tror på det. Men det er det som er så viktig at vi faktisk sier til folk. Sånn, når jeg sier det nå, så tenker jeg sånn, yes, dette er bra, så kommer jeg på kassa på Kiwi, så skal jeg liksom og så shit, jeg trenger ikke å si det. Jeg må ta den godteriet. Snakkes. Ja, men det er sant. Det er jo mye, det er jo noe når man snakker her og er gira, liksom. Og når man er på butikken, så er det sånn da man liksom ta det ene steget fram er verre. Men jeg tror det er så viktig da, å prøve å gønne på, og ha fortsatt en tanke på det. Ok, det går, Gud elsker meg uansett om ikke jeg gjør det mer, derfor er jeg bedre kristen. Ja, for jeg synes det er så bra at du toucher på det, at det er ikke, vi kan ikke ha et sånn her gjøre gospel, om at vi skal gjøre oss fortjent til noe som helst. Men vi kan ikke unngå tema heller. Jeg synes liksom, det er viktig å tenke at vi må bryte med litt menneskefrykt. Jeg må deale med at hvis jeg har lyst til å ha en tanke om at jeg skal snakke med en person, så koster det meg stolthet. Jeg vil ikke bli sett på som rar, jeg vil ikke bli sett på som, jeg tenker ofte sånn, ja, men de synes sikkert bare jeg er maset, eller de kommer bare til å få et enda dårligere inntrykk av kristendommen hvis jeg går og snakker med dem. Det er så mange som sier den. At hvis jeg sier noe, så kommer jeg sikkert til å ha en dårlig innvirkning på det. Det er en så løgn, ass. Jeg tror insane. 8 av 10 samtaler som jeg har hatt, er gode. 2 av 10 er liksom en langefinger, eller bare F off, liksom. Og det er fair. Men da bare går de jo, så det er fair. De bare går. Og, men sånn som du i USA, da, hvordan ser liksom din hverdag ut? Ja. Bare touch på det veldig fort, det du sa. Bare at jeg tror også at vi leter ikke for resultat. Vi liksom leter ikke at noen skal bli frelst, men vi skal bare elske dem. Jeg tror mange ganger hvor vi har delt evangeliet, så er bare punkter hvor jeg har vært redd å gjøre det. Så er det mange ganger jeg har gått over en person, prøvd å gjøre det, og så er det liksom gå vekk fra meg, ikke snakke med meg. Så går jeg vekk som Gud, hva er hulst du sa jeg skal snakke med personen. Og vanligvis så hører jeg Gud bare si som, jeg bare sjekker din lydighet veldig fort. At det egentlig det handler mer om vår lydighet enn resultatet av samtalen. Er det hvor mye vi er villige til å elske den neste personen enn resultatet da. Det tror jeg bare ta av det presset at vi skal frelse folk. Men nei, det handler om, ok, er vi bare villige? Og jeg tror Gud sier, det er nok. Det er det jeg leter på. Men ja, hverdagen i USA, vi jobber veldig mye mot av å pionere turné til Norge.
Vi hadde første gang har vi turné i sommeren som var, og pre-tour som skjedde i januar. Og nå, for andre gang, så pionerer vi, eller fortsetter å pionere. Så det vi gjør veldig ofte er å samarbeide med menigheter i de forskjellige byene som vi skal til. Så vi skal til Tønsberg, Kristiansand, Bergen, Oslo, Fredrikstad, og så København og noen byer i Tyskland. Og det vi har lyst til å gjøre er litt som vi er inne på, som vi har vært inne på, liksom, ok, det gjør veldig lite at vi kommer inn og gjør masse eventer og deler evangeliet til folk, og ikke får dem tilknyttet til en menighet. Så vår hjerte er at hvis vi ikke har en menighet som backer oss, så drar vi ikke dit. Fordi da er det ingen folk som vi kan si, hei, vi kjenner en menighet som er redd ned i gata, kan jeg gi deg kontaktinformasjon til ungdomspastoren. Så mye det vi gjør er i samarbeid med ungdomsledere, pastorer, ledere til å si, ok, vi har lyst til å komme til byen og sette på evangelistiske eventer. Og de eventene er bønnemøte, for vi tror alt er bygd på bønn, og at i enhet kommer vi sammen for bønn for byen, evangeliseringstrening, og også gjøre det i praksis. At det er ikke liksom, her er hvordan du deler evangeliet, ok, vi snakkes, men heller at nå skal vi gjøre det, nå, om en time, så skal vi på gata, og så går vi til forskjellige steder, og så er det ungdommer som aldri delt evangeliet før, som er med på det møtet, og deler evangeliet for første gang, og det er det beste, synes jeg. Det er så kult, altså. Med kjapp vitnesbyrd, hvor vi hadde en evangeliseringsevent i Sandefjord, og ungdommer som har aldri det evangeliet før, eller har kanskje gjort det et par ganger før, og de er med på et trening, og så går de ut og deler evangeliet på gata. Og 2 gutter går og deler evangeliet til en gutt, og så var jeg besøkte kirka her om dagen, og han gutten er fortsatt i den menigheten der, tok imot Jesus sommeren, og har blitt tatt inn i miljøet, ungdomsarbeid og hele pakka, og det er liksom, ok, hvis det er det eneste frukten som vi ser, alt jeg vet er at den ene gutten visste ikke hvem Jesus var før, men nå er han kristen, og at han får lov å kjenne at Jesus elsker ham på en måte. Så det er liksom litt det vi gjør, og så har vi et tverrskikkelig ungdomsevent, og så har vi et event som skjer midt på torget, av hver by som vi klarer da, som er åpen for det, og hvordan det ser ut at vi setter opp bare et plattform, og så har vi lovsang for tillatelse fra kommunen, og så har vi lovsang, og så deler vi evangeliet. Og det som er veldig kult med det, er at det er folk som er med på vei til feste, det er folk som er på vei til å drikke seg full, det er folk som, i Tønsberg så hadde vi samme event på torget, og da var det en gay pride parade som skjedde nøyaktig samtidig, som vi hadde lovsang, og de kommer ned gata og hyler og har musikk, og her har vi lovsang som skjer, og man ser 2 åndelige verdener på en måte komme sammen, og jeg kjente på atmosfæren at jeg tror alle kristne som var der på torget kjente i sitt hjerte at enten så går jeg fullt ut og viser at jeg elsker Jesus, eller så gir jeg inn til dette pride-paraden og på en måte skammer meg. Og gjemme meg litt, liksom. Ikke snakke om, la dem gå forbi, eller... Ja, og det jeg erfarte var alle var all in, på en måte. Nå pusher vi på en måte. Og lederen av Gay Pride-paraden, eller en av lederne, kom tilbake. Og så, hva er det de gjør? Og en av pastorene gikk og ba for han, og han ble rørt under Guds nærvær, og på en måte begynte om han gråte eller hva det er, men han i hvert fall sa det. Og ja, det er det vi gjør, og vi planlegger for sånn turné i USA, og så jobber vi med DTS, eller Bibelskolen, som du snakker om, som du har vært med på også. Hvordan visste du at du var kalt til USA, på en måte? Det var så kona mi er fra USA, det er kanskje verdt å nevne. Så hun er jo fra Michigan, og jeg har vært i connection med Every Heart. Og jeg var i USA i fjor september, så var jeg med på Descend i USA, og jeg var med litt med Every Heart, og var med litt med eventene sine, og husker jeg sa til kjæresten min, da, eller kona mi nå, og sa, vet ikke hvorfor jeg er her, men jeg er her, og jeg har en rar følelse, og jeg kjente ingen av Every Heart. Jeg har en rar følelse, men jeg føler jeg er ment til å være en bro mellom Every Heart og Norge. Så gikk noen dager, så gikk jeg på flyet, sa ingenting om det, men det var alt jeg sa. Så satt jeg på flyet, og så fikk jeg melding fra kona mi, og hun sa, jeg fikk en melding fra en av lederne av Every Heart, og de sa de har en hjerte for Norge, og har lyst til at vi skal hoppe på en telefonsamtale med dem, til å begynne å planlegge turné for Norge.
Så var jeg sånn, ok, det her er rart, og det var liksom vanskelig, for liksom, hjertet mitt er Norge. Hjertet mitt er å se ungdommer sendt ut i misjon. Det er liksom, det er hjertet mitt. Så med det så ville de egentlig jeg skulle flytte til USA i fjor. Men jeg sa nei, jeg skal fullføre mitt ja her, på en måte, her i Norge. Så ja, ble kona mi gift i august, og flyttet til USA til å hjelpe dem. Men hjertene våre er norske til å bli sendt ut, og vi ser på Every Heart som et plattform, eller de bærer noe som vi har lyst til å erfare og lære, til å fortsette å bringe tilbake til Norge, til å se ungdommer som ikke skammer seg over evangeliet, men ungdommer som er fremodige og tør å dele, ungdommer som får erkjenne at Jesus er god, ungdommer som også får lov å bli sendt ut til misjonsfeltet, på en måte. Så, men jeg hadde en tanke, hva tenker du om, hvorfor tror du nå fra 2019 til 2024 at det er så mange nordmenn som du har hjertet da, for å dele evangeliet? Hva tror du har skjedd liksom her i Norge? Er det du som har kommet? Altså? Nei, Du kom i 2019, gjorde du ikke det? Altså, hele Norge liksom skjønte Mathias. Absolutt ikke. Jeg tror jeg har alltid på en måte sagt det er noe som bobler opp. Jeg tror mye som har å gjøre egentlig The Send, som har hatt ganske stor påvirkning med misjon, og bringe det inn til menigheter, og bringe i hvert fall Og hva er The odds Send? på det. Det er et bra spørsmål. The Send er et hva skal man kalle det? Bevegelse, vil jeg kalt det, av at vi skal bli sendt ut, og starte egentlig i USA, og gjennom visjon til å bringe til Norge. Så er det et stadium-event som skjedde i 2022, 25. juni, i Telenor Arena. Og før det så var det et team av folk som dro over nesten hele Norge, eller ganske stor del av Norge, til å dele budskapet nøyaktig at jeg skammer ikke meg over evangeliet, men jeg velger å si at jeg vil dele Jesus. Og de startet i 2020, det? Du har jo på deg merch. La oss ikke gjøre den ting, da. The Send merch. Ja, jeg var heldig. Altså, Blir ikke betalt til å si det her, nei. Nei, jeg var Der heldig. er jo, slogan er jo all in. All in, yes. All in for Jesus. Så jeg tror jeg litt til å svare på det spørsmålet også, med at hvorfor folk deler mer. Jeg tror jeg liksom, de har møtt Jesus, det har vært flere eventer som skjer rundt i Norge, så det er ikke det, altså jeg tror det selv har en stor påvirkning, men også at det har vært noe som bobler opp før det, at ungdommer har fått lov å erfare, og ungdomsgrupper og menigheter også. Men etter hvert, om man skal kjenne Jesus og erfare han, og så skal man liksom ikke snakke om det, så må det føles feil ut. Og så når det kommer da The Send, eller forskjellige initiativer som sier tillatelse til å dele, så er det sånn, endelig, la meg dele. Det er en plattform endelig, som ikke har vært der før. Ja. Og jeg føler det er jo bare sånn, som jeg typisk føler med Norge i hvert fall, jeg tror det er mye lettere for nordmenn å legge seg for mye bakover, og være litt sånn der, jeg skal være en snill kristen, altså, kanskje jeg skal bare være hyggelig, men jeg tror bare sånn, jeg bare føler at det er viktig, mer viktig for meg å si at prøv å være litt mer frempå, og faktisk være litt dum, eller litt mer der, i stedet for du kommer mest sannsynlig til å være mer bakpå enn du tror. Og det er som, jeg føler nesten 90% av nordmenn er liksom veldig på sånn, jeg skal bare være hyggelig, og det er på en måte bra. Jeg er jo enig, men tør å liksom ta det ene steg fram, og det er det jeg føler, det er jo liksom, da snakker jeg om misjon, for da tar du et steg, og liksom, du prøver. Ja, det er som vi sa, man slipper liksom ikke unna den biten her da. Nei. Det er jo det, og det treffer meg Gud, også, liksom. Sant? Da burde vi fortelle. Ja, så blir vi utfordret av det. Jeg merker det selv da. Ja. For meg for eksempel, for jeg har vært mer inn, fordi jeg er jo nå 33, hadde bursdag i går. Wow, gratulerer med dagen. Jeg har bursdag i morgen. Så. Har du det? For noen dager, altså. Og jeg har bursdag i mai. Så, bursdag i mai. Altså, men da liksom, jeg føler at det er på en måte absolutt sesonger der man har gjort mye mer, og så liksom, så får jeg liksom en familie og unge, og så er det en annen sesong liksom, og så ser det helt annerledes ut. Og da føler jeg fortsatt viktig for meg å liksom ha disse samtalene her, som gjør at, ok, selv om jeg er på en måte en pappa og har unger og sånne ting, så kan jeg fortsatt ta disse stegene i butikken, eller når jeg møter folk, for det er fortsatt litt lett for meg nå igjen, og bare, nå er det lenge siden sist kanskje, og da gjør jeg enda mer bakover, enda mer, og nå er det 10 år siden sist, eller 20 år, ikke sant? Så blir det bare enda lenger bak, fordi du liksom nesten begynner å tenke, jeg før gjorde det, men nå gjør jeg det ikke lenger, så nå skal jeg i hvert fall ikke liksom snakke om Gud. Men at
ja, tør å ta et steg fram. Vi pusher folk, liksom de som hører her, tør å kanskje ta en ekstra. Jeg kjøpte random en sjokolade til han som solgte, altså på Kiwi, han som sa til kassalappen, eller hva det kassa. Og så følte jeg bare, jeg skal kjøpe han en sjokolade, liksom. Og da bare kjøpte jeg en sjokolade til han i kassa, og det var på en måte rart, men jeg følte at det var Gud som sa det. Altså sånne så enkle, random, funny ting, som bare viser en godhet, som bare viser at han ser at det er en kunde som bare, åja, han gir meg noe. Så du Jesus elsker deg, eller? Jeg gjorde ikke det. Hva søren? Da var det minus. Sa du ikke noe om Jesus? Ja. Nei, Hva gjorde du egentlig? Altså var det egentlig ekte? Ja, da var det bare bortkastet. Nei, men det er liksom det da. At det er ta disse stegene litt foran, push deg selv litt. Og det ligger jo på en måte i kanskje vår menneskelige natur, det her med moral, ikke sant? Så Gud har skapt moral i oss. Ja, da. Si det sånn. Jeg hørte til noen som sa at moral er det største argumentet mot ateisme. Jeg hørte det samme greia. Ja. For det er Hva var grunnen for det da? Nei, for, altså, for alle har den kompasset. Altså, hvis det ikke er noen utenom oss selv som har definert godt eller ondt, da, så prikk, på en måte, så har man ikke noe svar, da. Så det må jo på en måte, for alle har en forståelse av at det er slemt å drepe, sant? Eller å si stygge ting, ikke sant? Hvis noen sier noe stygt til meg, så rører du et eller annet inni meg. Det er ikke sånn at en annen person synes det var kjempehyggelig, liksom, fordi han var i Afrika, så det var kult. Ja. Nei, det er jo ikke sånn, så det er en sånn generell moral som ligger i oss, ikke sant? Som Gud har lagt i oss, da. Ja, for hvis vi da ikke hadde hatt Gud, så hadde bare alle hatt forskjellige moraler. Moral hadde jo ikke vært det, ikke sant? Hvorfor er det slemt å slå en person? Det går på en måte ikke an å svare på det. Nei. Fordi liksom, for det er kulturelt, ja, men man kommer aldri til et svar der, rett og slett. Men svaret blir jo på en måte at Gud har lagt noe ned i oss, en natur, og noen definerte lover og regler, som han vet at det er gode for oss. Vi er jo en generasjon, Gen Z, Gen Alpha. Vi er en generasjon som har mest ressurser til å erfare med. Vi har podcast, vi har YouTube, det er flere kristne organisasjoner som legger mer og mer ting ut. Altså, vi er så kvalifisert til å gjøre det. Liksom, det er nok ting ute der som vi kan egentlig lære, og så absolutt ta en bibelskole, ta trening, men det bunner i grunn, så er det liksom, ok, om folk hører på podcasten, så er det sånn, ok, vi kan, det er liksom, vi har tillatelse, og så har vi det Hellige Ånd inni oss som hjelper oss hele tiden, og jeg tror liksom det er det som ligger i alt, at det er ok, en generasjon som sier, jeg går, jeg er villig, jeg vil se forskjell, jeg vil være svaret for den generasjonen, jeg vil være svaret for nøden i den verden, jeg vil være svaret, og jeg tror det, egentlig som vi startet podcasten litt full sirkel nesten, at det, hva var det du nevnte, 1990 eller noe sånt? Ja, 1990, ja. 2000 misjonærer. Og nå er det 500. Liksom, vi er på vei til å se et ny bølge, eller en ny visjon, eller en ny misjonsbevegelse ut ifra Norge. Ja, for vi hørte jo gjennom, det var jo en frikirka, så er det for mange nå, som ønsker å gå i misjon, som ønsker å liksom å kunne gå ut, men så har ikke frikirka nok ressurser til å sende dem ut. Så de prøver nå å finne ut, kan vi støtte litt mindre, men flere, og da sende flere ut da. Så jeg tror det er noe, det er DNA som begynner å skifte. Ja, det er vel noe som skjer. Så vi ser at det skjer. Og du har tillatelse, nå ser jeg inn i alle 3 kameraene. Du har tillatelse til å gå, og få med en kompis, få med en venninne, dra på tur, seriøst. Det er kjempegøy, kjempeviktig. Du har historier du kan fortelle barna, du har fått nytt perspektiv på verden, som er så viktig, og du får muligheten til å oppleve gleden av å se at Gud jobber i andre mennesker. Og det er mye verdt, ass. Så er ikke det en god note å... Hvis du blir helt igjen av podcasten, fikk meg det. Men du, da sier vi egentlig bare takk, Mathias, for at du kom, og ja, det var så gøy å kunne høre dine tanker, og bare måter du får gjort misjon på. Ja, levd liv, ekte levd liv, som ung misjonær 23. Det synes jeg er kult. Det er dere også, da. Det er så... Samme båt, nesten. Det er det. For et liv du har. Ja. For et liv. For et liv. Takk dere. Da sier vi takk til oss, og så snakkes vi da neste uke med nye gjester og hele pakka. Er det mitt kamera? Det er ditt kamera.